finnes litt av i alle slags matvarer, liksom. Men det er ingen som forteller deg hvor mye du trenger hver dag. Hvorfor må det være så innmari innviklet å spise sunt? Har du hørt historien om de tre små fisk som endte sine dager i en fiskeandersdisk? Men de svømte og de svømte og de svømte rundt, for deres mor hadde sagt at svømming var sunt. Hallo og velkommen til Zonen med meg, Elisabeth. Elisabeth, det slår meg jo at du kanskje er litt i overkant i ålete. Jeg mener, ikke bare en kjole, men tre. Ja, jeg hadde en til. Du hadde det, ja. Gallepiggen. Toppen av Norge. Hit 14 deltakere med 14 forskjellige grunner på vei. Det å gå på tur er sånn som gamlinger liker å gjøre. Jeg gjør ikke det. Men jeg tror jeg har så veldig godt av det her.